velkommen til e-n-a-s-i-n-b-u-a-g.blog.no. Nå skal jeg kåre vinneren av design- og header-konkurransen min. Der får et sånt blogdesign som jeg lager, og en header som jeg skal lage til vinneren. Og jeg har skrevet lappene og loppet den. Og vinneren er johannesfavorite.blog.no. Gratulerer til deg, jeg sier fra bloggen din at du vant. Og hvis du vil at jeg skal sette designet for eksempel for deg, så er det bare å kontakte meg, så skal jeg fikse det. Gratulerer til vinneren! Ha det!